Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så er vi her med en first impression. Det er first impressions på flere ting, men hovedsakelig så skal vi teste ut øyenskyggepalettene vi fikk av hverandre til jul. Jeg fikk Yves Rocher Eyeshadow Palette. Vet ikke om han har noen navn? Edition Noël. Så det er julepalett. Den har i hvert fall masse fine farger som jeg har tenkt til å teste ut. Jeg har enda flere farger, men jeg får ikke testet ut alle sammen. Av Guro så fikk jeg Morphe 35W Warm It Up. Jeg vet ikke hva den 35W står for da. Kanskje jeg vet at det er 35 farger? Morphe er jo et merke vi har hørt om fra andre. Ja, og den er kjøpt på Look Fantastic nettsidene. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal velge engang. Jeg syns den sølvfargen, eller gråfargen som er her, synes jeg er veldig interessant, men jeg tror ikke jeg får brukt den i dag. Men det er en fin blanding av mattefarger og farge med litt shimmery. Åh, den var fin. Vi ville gå gjennom kurven vår som heter Rari, som vi kan kalle den, hvor alt det vi skal ha first impression på ligger, og vi fant noe annet som vi også kunne teste, blant annet en mascara, som vi har kjøpt på tilbud på Hennes & Mauritz. Det er en NYX mascara, Doll Eye mascara. Jeg har hørt veldig mye positivt om NYX mascaraene, det er derfor jeg ville teste dem. Ja. For jeg sliter litt med mascaraer for tiden. Ja, og den kostet 20 kroner på tilbud, så jeg vet ikke om det er det at han skal gå ut av produksjonen eller sånt, så Har du en annen enn meg? Jeg har Volum. Ok, for jeg har Waterproof Black. For hvis du ser her, så kan det nesten se litt sånn Spider Lashes-aktig ut. Ja, men vil du heller prøve den? Nei, nei. Jeg skal også teste en eyeliner. Det er fransk. Tréjoli Gel Pencil Liner, også fra NYX. Dette er sånn som jeg kan ha på våtkanten. Hvor er blenda? Er det sånn du vrir opp? Det gjør du. Han kommer sakte, men sikkert. Siste vi skal teste er fra Lancome. Den her har vi hatt. Vi har hatt dette produktet en stund. Jeg kjøpte det på Stenaline når jeg og Petter var der, og det var jo i mai i fjor. Matte Shaker. Jeg har fargen Kiss Me Cherry. Og jeg har Beige Vintage, og det er nummer 270. Vi har testet disse oljelipglossene, jeg husker ikke helt, de første shakerne som kom ut. Vi var ikke spesielt imponert over dem. Hvis ikke jeg tar helt feil, så tror jeg vi har video på det. Ja, hvis vi har det, så linker vi den under sånn at dere kan se. Men vi hadde også lyst til å prøve da den matte versjonen, og i håp om at den er bedre. Vi skal innrømme det at fordi vi hadde hørt veldig mye om dem, så når vi så dem på Stenaline, så tenkte vi da tar vi med, for da var de billig. Ikke billig, men de var billigere. Og vi ville teste dem ut, og så når vi testet dem ut, så tror jeg ikke vi hadde gjort nok research, for jeg tror vi trodde det skulle ha mer farge enn det det hadde. Ja, for det var mest olje, altså det var jo bare noe for å gi fuktighet til leppene, og det er mye penger for å betale for noe som ser ut som skal ha farge i flaska, og som ikke har det. Ellers. Men jeg tror det var vi som hadde misforstått, ikke nødvendig Lancome som var dårlig. Men derfor så gleder vi oss å teste den her. Vi har tatt på vårt primer på øya. Jeg har brukt MAC Paint Pot, hva ellers? Og jeg har Essence Eyeshadow Base. Den kosten som følger med paletten, den tror jeg vi legger bort, for den gidder jeg ikke å bruke rett og slett. Jeg går inn i fargen som er nummer 2 fra nederst øverst her. Det er egentlig nederst, men når jeg holder den denne veien så blir det jo øverst. Og legger den i creasen min. Jeg skal gå i den andre fargen her. Det er en ganske lys, matt farge som jeg også tar i creasen. Oi, sånn, den drysser jo. Disse fargene støver nesten ingenting. Da bare tar vi vindusviskerbevegelsen her. Oi, den fargen her var fin. Veldig deg farge, da. Jeg har faktisk ikke testet så mye øyenskygge fra Yves Rocher før. Jeg har en mascara fra dem som jeg er veldig, veldig glad i. Den heter Sexy Pulp Mascara eller noe, tror jeg. Disse fargene var veldig pigmenterte, og de blanda veldig fint. Så bra. Hvis dere kom hit for å se at jeg gjør en annen øyelukk enn det jeg pleier, så kommer det til feil sted. Vi prøver ikke noe nytt her, nei. Nei. Veldig fornøyd med den første fargen her. Nå tar jeg den lyse fargen på midten her, som jeg legger over hele øyelokket. Jeg digger den kosten her til å legge på øyenskygget i creasen. Det er Coastal Sense BRC-S08. De er pigmenterte og fine, de fargene her også. Nå tar jeg brunfargen, som er nummer 3 fra hjørnet. Her oppe, det er en ganske mørk farge. Men den er kanskje litt mørk, kanskje jeg skulle tatt noe annet. Ved siden av den sølvfargen, kanskje jeg skal ta den i stedet. Nå går jeg inn i den mørkeste rosa fargen med en fluffy kost. Og så skal jeg legge den ytterst på øyet her. Jeg bruker en sminkekost fra Loco, fra Chic, som heter Shadow Brush. Fargen her var fin, altså.
Den var mørk, ja. Få se. Ja, det var den. Men den var veldig fin. Mhm. Og så går jeg inn i den lyseste rosa fargen. Det her, den kosten her, er Angled Shadow Brush fra Lab 2, eller LAB2, eller What's It Called? Jeg bruker en blending kost fra Coastal Sense i BRC N06. Den vil jeg ha. Og prøver å jobbe ut litt av den mørke fargen, for den ble veldig mørk også da. Det ble mye bedre når jeg blandet den ut litt. Og da drar jeg den opp i creasen, sånn at han skal blande seg med den fargen jeg la der, fordi det var så forskjell på dem. Jeg liker disse fargene veldig godt. Ja, jeg også synes den var veldig bra. På grunn av det ble ganske mørkt, så skal jeg finne en lys farge og legge litt innerst i øyekroken. Det er en veldig fin gullfarge her også, men jeg føler at det er kanskje liksom ikke helt anledningen for gull nå. Guru sier at det er greit. Da tar vi litt gullfarge. Da bruker jeg Look Good Feel Better kosten, som er Eye Shading Brush. Den fikk jeg i bursdaggave av Guru. Det er en av favorittsminkekostene mine. Gullfargen syntes ikke sånn kjempe mye, men jeg legger den over hele øyelokket faktisk, bare for å lysne opp litt. Med Detail-kosten fra Loco og Cheek, så tar jeg, tror jeg skal kombinere litt, så jeg går først nå den mørkeste fargen, og så tar jeg crease-fargen og legger oppå, det skal jeg legge under øyet. Og jeg går nå inn med eyelineren fra NYX, og skal ta den på våtkanten. Jeg legger den mørkeste fargen sånn inn til cirka midten under øyet. Helt seriøst, når jeg prøvde det 4 ganger, og fortsatt, der kommer det farger. Jeg legger crease-fargen oppå den mørke fargen også, sånn at jeg blander ut det som blir helt mørkt. Jeg skjønner ikke helt denne her, for jeg synes ikke det blir noe farge egentlig. Altså litt farge blir det, men ikke sånn som jeg er vant til med sånne eyelinere. Det er nok av farger å velge mellom til å bruke som highlighter, og jeg skal bruke den som er på midten her. Bruker en stor fluffy kost, som er fra Emit Makeup, som vi har fått i en glossybox. Og den legger jeg da under øynbrynet. Den var veldig fin. Jeg likte ikke den her. Noen siste tanker om paletten. Nå har jeg selvfølgelig ikke fått prøvd alle fargene, men de drysser nesten ikke i paletten. De er kjempefine på øya, drysser litt når jeg tar dem på. Det gjør de fleste, så det kan jeg leve med. Du får store øyenskygger, det er ikke bare sånne bittesmå farger. Så absolutt soleklar vinner, og veldig grei sånn hvis man skal ut og reise og sånn også, for han er så lett og flat, selv om han er litt stor, så... Og så er pakningen stødig. Ja. Siste tanker om øyenskyggepalettet jeg fikk er at det er veldig fint, det er bra farger, drysser litt mye i selve paletten, men hvis man bare dunker av kosten litt, så gjør det ingenting. Siste tanker om eyelineren, jeg vet ikke om det er jeg som er rar eller hva det er for noe, men jeg får den ikke til å funke. Hvis du ser her, så kommer den ganske fort når du liksom tegner på noe annet, men jeg tegner meg på våtkanten, så kommer det nesten ingenting. Da er det tid å prøve mascaraen. Siden kosten er så lang og tynn, så gjorde det veldig enkelt å ta på. Det var det jeg merket også, at jeg kom veldig sånn fint inn på røttene på øyevippene, heter det. Jeg synes faktisk ikke han klumper seg så mye som det så ut som på bildet. Jeg synes det ser ut som jeg får flere vipper. Jeg har jo likt den her, altså. Jeg synes ikke den var gæren i det hele tatt. Og siden kosten er så lang og tynn også, så er det fint å bruke på de nederste vippene. Jeg likte den maskaren. Jeg skal prøve å ta på et coat til på de øverste vippene. Jeg har faktisk bare tatt på ett, ja. Hvis jeg skal si noe, så skulle jeg ønske han var litt mer intens i fargen. Jeg synes denne var ganske grei i fargen, egentlig. Maskaren både ja og nei. Jeg skulle ønske han var litt mer intens i fargen. Ja, jeg likte maskaren veldig, veldig godt. Nå skal vi shake. Shake, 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 shake. Den har en sånn veldig kul sånn applicator, da. Fortsatt veldig sånn oljete. Litt rar smak. Ja, jeg skjønner ikke hvordan skal denne bli matt da. Jeg synes jo kanskje at den applikatoren gjorde det litt vanskelig å ta på seg. Men nå har det jo begynt å tørke seg. Jeg synes jo ikke akkurat at det har tørket matt. Jeg tenkte jeg skulle ta på et lag til, jeg. Åh, jeg digger den fargen her! Jeg også, jeg likte den her veldig, veldig godt. Og det gjør ikke når man er litt oljete i det du tar den på deg, fordi at jeg synes bare det er litt behagelig. Og så går den på lettere. Den fargen der også var jo... nydelig da. Mye bedre enn den forrige vi prøvde. Selv om det er litt farge på det, så er det en veldig sånn naturlig farge. Nei, jeg synes den her var veldig, veldig fin. Og det tørker fort. Og så passet det greit, for jeg ble veldig mørk på øya i dag i forhold til hva jeg hadde tenkt i. Ja, men du ble veldig fin. Ja, men det ble du også. Takk.
hit egentlig alle tre sånn litt sånn on the fence på maskaraen. Jeg må si at jeg er veldig fornøyd med alt unntatt eyelineren, så det her har vært en video med mye nytt, fine ting som jeg har prøvd. Kanskje mest fornøyd med øyenskyggen og leppeproduktet. Hvis vi finner linker til de produktene vi har prøvd, så linker vi dem i infoboksen under. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!